Hallo og velkommen tilbake til forelesningen om bygningshistorie. I dag så kom vi til et magisk punkt. Vi kommer til et sted hvor mennesket plutselig oppdager at vi alle er født helt lik. At det ikke finnes noen gudgivende forskjell mellom konger og bønder, mellom folk i byen og folk i adelen, men at alle disse her forskjellene som vi har laget mellom menneskene, at de er menneskeskapt og ikke ønsket av Gud. Det kommer helt nye ideer som kommer ut. Ideen om at alle mennesker fortjener det samme retten til å streve etter sin personlige lykke i livet sitt. Og alle disse nye ideene som bryter seg gjennom, de forandrer verden for alltid. Og det gir selvfølgelig også sitt utslag i arkitektur, hvordan vi bygger, hvordan vi bor, og hvordan vi planlegger byer. Og det skal vi snakke om i dag. Jeg gleder meg at jeg har fått med meg igjen Leif Haug, og håper at dere kommer til å ha det like artig som vi hadde det når vi spilte inn den forelesningen. Ha en fin forelesning. Ja, velkommen til dagens forelesning om opplysningstiden. Jeg har med meg igjen min kompanjon, Leif. Hei, hei alle sammen. Yes, vi skal prøve å lage en liten samtale i dag om opplysningstiden. En tid som har kanskje preget deres studenthverdag på en ganske så ettertrykkelig måte. Da passer det jo bra at jeg har tatt med en klokke som måler tid. Den skal ringe høyt og tydelig når det har gått en time. Ja, fordi vi skal bli flinkere til å bare bruke en time. Men det er mulig at det eneste som skjer er at vi registrerer at det har gått en time, men at forelesningen blir like lang og vond for det. Jeg tenkte at vi kunne snakke litt grann først om i hvilken ondstilstand egentlig verden befant seg når vi kommer til året 1700. 1650-1700. Jeg har lyst til å begynne i hagen til Isaac Newton. Så dette har ikke noe med Adam og Eva å gjøre? Nei, jeg tenkte ikke jeg går så langt tilbake. Ikke bibelhistorie. Ja, men vi kommer til Bibelen om ikke så lenge, ja. fordi den tiden som Isaac Newton levde i, det er jo en tid av lydighet og underkastelse. Altså, det er de store konger, den franske kongen, den engelske kongen, de store kongerikene og de nasjonalstatene som er i ferd med å danne seg innenfor disse kongerikene, de konkurrerer med den katolske kirken om makten i de landene som er katolske. I de landene som er allerede protestantiske, da har kongen allerede all makt han ønsker seg. Den enkle hverdagen til hver og en, den er på en måte preget av at Gud, han har skapt verden. Og han har satt ned reglene. Gud har bestemt hvem som er konge, og Gud har også bestemt at du skal adlyde. Og alle forklaringer finnes i Bibelen. Ja, og at kongen sitter med Guds autoritet, hvor han sitter. Mm. Og det betyr at alt som kommer fra han skal på en måte adlydes og følges etter. Og da sitter jo han der, Isaac Newton, han sitter i hagen sin, og sånn som sikkert mange andre før, så ser han hvordan eplene faller ned fra et epletre. Dette er jo forskjellig ikke noe spesielt, men han kom på en tanke akkurat der og da, fordi at disse eplene, de faller jo ned, men de faller ikke opp. De faller ikke sideveis heller. Hva gjør det at de faller ned? Og han på en måte skjønner at Det finnes ting som man ikke kan se. Altså, det finnes krefter ute i universet som man ikke kan se. Altså, krefter og regelmessigheter som gjør at dette eplet vil alltid falle ned, uansett hvor mange ganger du lar det falle ned på bakken. Det er forutsigbart. Og det er forutsigbart, og det er et fenomen. Og den tiden det eplet tar for å falle ned fra det til, dette er noe som kan faktisk, man kan sette seg ned og beregne det. Dette er en helt ny verden for naturvitenskapen, nemlig at vi kommer i en verden hvor naturvitenskapen begynner å leve av måleting. Mm.
målet, observere og måle, og at den kan forklares ut av sine egne observasjoner, og ikke nødvendigvis av det som står i Bibelen. Vi er i ferd med å gå inn i en prosess, og det kommer til å snakke om i flere av de neste forelesningene. Vi snakker egentlig om en prosess som begynner her, som egentlig handler om the dismantling of God, som jeg ville kalle det, altså hvor Gud hvor Gud blir redusert til en spirituell skikkelse som er ansvarlig for, som du kan henvende deg til, men som ikke har all makt over verden lenger. Og det begynner med Newton og naturlovene. Det fortsetter med Nietzsche i en senere forelesning. Vi kan snakke om Sigmund Freud og Karl Marx. Ja, i hvert fall kommer vi til, vi kan snakke om Kant litt senere i dag. Det høres ut som vi ikke skal se på så mye kirker denne gangen. Ja, vi skal ha i hvert fall med én kirke, som ikke ser ut som en kirke i det hele tatt. Så vi kommer til det, ja. Absolutt, absolutt. Men jeg tenker at det begynner å dukke opp bygninger som ser helt annerledes ut enn hvordan vi kjenner dem fra før. Mm. Og for å forklare hvorfor det er sånn, så tror jeg vi må gå en liten omvei via på en måte den åndsverden av den tiden. Ja. Hvordan, så virkeligheten kan observeres og forklares. Men Isaac Newton i seg selv er jo en interessant skikkelse, for han var jo professor i Oxford, på Oxford University. Og han var kjent som den professoren som «the man who lectures to the walls». For han har vært en helt elendig foreleser. Ingen kunne følge med forelesningen hans. Han var så elendig i forelesningen hans at ingen orket å følge med. Og på den tiden så jo studenthverdagen fortsatt sånn ut at man kunne velge om man ville dukke opp eller ikke. Newton altså holdt forelesningene her for tomme saler. Men det han skrev og det han jobbet med var egentlig mye mer rettet mot ting som folk kunne fatte. Og når man på en måte spurte studenter på den tiden å forklare hvordan altså bevegelse av planeter, hvordan det fungerer. Hvorfor er Venus i natthimmelen der og ikke der? Så kunne ingen helt riktig forklare det. Nei. Men etter at han hadde begynt å jobbe med gravitasjon og forstått hvorfor den eplen faller ned, så begynte Newton også å tenke hvordan planeter beveger seg om hverandre. Og han laget disse her orreries, disse her små modellene, som man kunne trekke opp akkurat som en klokke, og som viste hvordan disse her planetene, her ser vi et eksempel på solen og jorden. Rundt jorden beveger seg månen, og så er det to planeter til som beveger seg rundt solen. Man kunne også lage en mye mer avansert modell, som for eksempel denne her, som viser et helt planetsystem. Folk tok disse ideene og laget disse her modellene, og reiste rundt med det på sånne ukesmarkeder, og på sånne, hva heter det? Tivoli. Ja, på sånne Tivoli, ikke sant? Og så tok inngangspenger for å vise folk hvordan planetene bevegte seg rundt solen. Og det var jo for de aller fleste på den tiden var det der første gang i livet sitt de hørte noe så rart, eller de kunne se og de kunne forestille seg faktisk hvordan planetene beveget seg rundt solen. Og her er vi allerede inn i det første av de to hovedkjennetegnene på opplysningstidens filosofi, nemlig at opplysning handler rett og slett om å opplyse folk, om å formidle til vanlig folk kunnskap. Og dette her er på en måte en sånn måte å få formidle ganske så komplisert kunnskap til folk på en enkel måte. Men det var jo også på den tiden at veldig mange prester i England ikke hadde så mye å gjøre, og også begynte å forske på alt mulig rart. Tenk å være på det stadium at du tror at det er en systematikk bak ting, ting burde systematiseres, opplysninger burde samles, og uansett i hvilken vei du vender deg, geologi, biologi, fugler og dyr, anatomi, planeter, er det ingen som har tatt i det før. Så det var jo wow! Ja, golden age, sånne amatørvitenskaps... Newton han laget jo dette her eksperimentet hvor han klarte å bruke et prisma. Altså folk gikk rundt på disse her tivoliene og viste hvordan man kan bryte opp lyset inn i en regnbue. Og han begynte å lure veldig på det, hvordan det er disse her forskjellige fargene som oppstår, er de allerede inne i lyset, eller oppstår de i prisma?
hvor lyset møter det prisma, og det var han veldig interessert i. Og gjennom en rekke eksperimenter så finner han jo da ut at lyset kan faktisk brytes opp i forskjellige bølgelengder i regnbueprisma. Og her er det andre kjennetegnet til opplysningstidens vitenskapsoppfatning, nemlig at, og det skrev også Newton veldig tydelig ned, at alle eksperimenter skal kunne beskrives på en sånn måte at hvem som helst kan bygge opp dette eksperimentet et annet sted og gjøre akkurat det samme og komme til samme resultat. Mm. Det er derfor dere må skrive lange mastergradsavhandlinger, fordi den newtonske vitenskapsmetoden, det er fortsatt den som vi fortsatt underviser på universitetene våre. Det er det vi avkrever i dag vitenskapsmenn, å dokumentere sine funn med eksperimenter som, eller med teorier som lar seg etterprøve av hvem som helst, hvor som helst. Det er disse to hovedprinsippene i vitenskapsforståelsen i opplysningstiden, og Newtons bidrag til det. En liten oversikt over hvilken tid er det vi egentlig snakker om. Vi snakker om opplysningstiden i utgangspunktet begynnende i året 1700. Dere husker kanskje sikkert fra siste forelesning, helt sikkert, at barokktiden varte helt til 1750, og det vi ser her, er jo at, og jeg har prøvd å vise det også i det her, vi snakker jo ikke om en tid hvor man på en måte tirsdag morgen klokka 10 så kommer en inn på kontoret og sier fra i dag av så tegner vi annerledes. Vi snakker jo om på en måte ting som går inn i hverandre, og en av studentene har tilbudt seg å skrive om Kongsberg kirke. Og jeg så bildet av Kongsberg kirken fra utsiden og tenkte at dette er jo fantastisk klassisistisk opplysningsarkitektur, ikke sant? Og når jeg slår det opp, så blir det presentert at Norges fremste eksempel på barokk. Ja. Men et kjennetegn på norsk barokk er at den er veldig enkel. I hvert fall utenifra. Men det jeg vil si er at vi snakker jo om begrepet, og vi kommer til å se på noen bygninger altså senere som på en måte ser ut som de er det ene, men som alltid inneholder elementer av flere ting. Og det er litt avhengig av hva man ønsker å fremheve, som avgjør hvor man putter ting hen. Så vi er på en måte i en periode hvor vi har begynt i 1689 med Bill of Rights i England, hvor kongen må bare innse at han må gå inn i en konstitusjonell monarki og gi alle andre visse rettigheter som han ikke kan ta fra dem, som leder egentlig direkte videre til den amerikanske uavhengighetserklæringen. Og at det finnes, og at et hvert menneske har et rett til å prøve å streve etter lykke, som er absolutt ikke noe sånn selvfølgelighet på den tiden. Så videre til den franske revolusjonen, og ikke minst som ender opp i 1815 i Eidsvoll, for å ta inn det norske også. Vi lever altså i en tid hvor folk fortsatt gikk rundt med hestehår på hodet, og pudret seg hvit i ansiktet og oppførte på en måte et teater. Når man møter i sosiale sammenhenger, så lignet mer på teaterstykket enn på som mennesker møter hverandre. Og inn i denne tiden her så er det jo mange som ser at dette her er ganske upraktisk. Altså Fredrik den andre av Preussen, han sier til en av sine rådgiver, hvis han ville kopiere Versailles, det den franske kongen gjør i Versailles, så trengte han en egen konge, for det krevde så mye tid å ta vare på alle disse folka som oppholder seg på hoffet hans, at det var helt umulig å holde på den måten der. Og så har vi en tid som også bringer frem veldig mange av helter. Vi snakket inngangsvis i forelesningen om helter. Her har vi en hel galleri med helter. Her har vi går inn i det 1700 som er på en måte en filosofiens tidsalder. Når renaissancen er vitenskapens tidsalder, så er egentlig 1700 er filosofiens tidsalder. Og det vi kan legge merke til, det er at mens man i renaissancen tok utgangspunkt i Italia, og det var de blomstrende, økonomisk blomstrende byene der, og tettheten av de, og pavekirken som gjorde at Italia var i sentrum. Nå er Italia ofte invadert av disse sterke kongemaktene i resten av Europa, og det er
Vi kommer kanskje ikke innom Italia i det hele tatt her nå. Nesten ikke. Og ingen av de heltene, alle heltene var jo fra Italia sist, så å si, ja, unntatt Luther da. Ja. Nå kommer vi i en situasjon hvor tyngden i Europa forskyver seg nordover, og spesielt med fokus på England. Mm. Og det har rett og slett med Bill of Rights å gjøre, fordi her setter på en måte her settes det absolutistiske, det ene veldet en begrensning som skaper frirom for andre. Og her har vi John Locke, første bildet, som i sine skrifter første gang snakker om at mennesket er født uten fordannelse. Det vil si at det et menneske opplever i livet sitt, det blir fulgt opp av det han opplever, det vedkommende opplever, og at ikke en konge er født på akkurat samme måte som en bonde. Og det avhenger av hans sosialiseringer og hva han blir. Det er ikke Gud som har bestemt hvem som blir født som konge og hvem som blir født som bonde. Og det er jo en ny tanke i forhold til at alle mennesker er født lik. Vi har Voltaire som tar konsekvensen av det og ser på hvor upraktisk den franske staten er organisert, og som vil gjerne at stat og kirke skal skilles. Og som konsekvens av det så må han flykte til England. Så han lever i England i eksil fordi han blir forfulgt i Frankrike mesteparten av livet sitt. Vi har Benjamin Franklin, som er på en måte en sånn renaissance-menneske i denne tiden. Både jobbet han med elektrisitet, han fant opp lynavlederen. Han er også one of the founding fathers av den amerikanske uavhengigheten. Han var ambassadør til Frankrike og Sverige, og han var president av Pennsylvania. Neste mann vi har her er Immanuel Kant. Og Immanuel Kant, hans berømte uttalelse, «Jeg tenker, derfor er jeg». Han setter seg ned og skriver en essay i 1784 som heter «Was ist Aufklärung?». Så når vi snakker om opplysning og enlightenment, sånn som det heter på engelsk, eller aufklärung på tysk, så dette var en gruppe mennesker som var fullstendig klar over at som kalte seg selv opplysningsfolk. Mm. Så dette her er ikke en filosofisk retning som etterpå har fått påsmurt et etikett. De var fullstendig klare over sin egen rolle som opplysningsfolk på den tiden. Her har vi Montesquieu, som utvikler deling mellom stat, jurisprudens og det folkevalgte. Tredeling av makt. Tredeling av makten, helt riktig. Og med det legger grunnlaget for all modern demokrati som vi kjenner i dag. Isaac Newton har vi allerede snakket om. Vi har Thomas Jefferson. Og ikke minst Mary Wollstonecraft, som tar konsekvensen av det John Locke skriver om at mennesket er født lik, fordi hun tenker at unnskyld meg, men kvinner er jo også født som mennesker. Det betyr jo at kvinner og menn er jo egentlig i forhold til Gud født lik, og har derfor akkurat samme rettigheter og akkurat samme ferdigheter. Så hun er på en måte, hun skriver i 1792 en essay om The Vindication of the Rights of Women. Så hun tar opp første gang kvinnerettighetene i en samfunn som er veldig patriarkalsk. Og de fleste av disse her er engelskmenn, noen amerikanere her, vi har noen franskmenn og en tysker, men vi ser jo helt klart at tyngden forskyver seg, helt klart. Og det har rett og slett med det dokumentet her å gjøre, The Bill of Rights fra 1689, som forvandler England i en konstitusjonell monarki. Jeg har lyst til å nevne en figur til, jeg tror vi skal gjøre det litt raskere her. Her har vi Jean-Jacques Rousseau, som skriver en essay om Le Contrat Social, som definerer et nytt forhold mellom samfunnet og individet, og hvilket ansvar hvilket individ i forhold til samfunnet har. Han utvikler også et interessant konsept, The Noble Savage. Jeg vet ikke hvordan man ville oversette det på. Altså, hans idé er på en måte at jo nærmere man er den naturlige tilstand, det han anser til å være en naturlig tilstand, jo nærmere er man Guds vilje. Det vil si at han lever i en verden hvor folk går ut med hestehår på hodet, med parrykker og pudrer seg hvit og sånn, og han sier på en måte at alle urinnvånere i andre deler av verden er på en måte i prinsipp overlegen fordi de er nærmere naturen. Men de er samtidig også ikke i stand til å håndtere kompleksiteten. Så dette er både idealiserer han på en måte den der den naturtilstanden og hvordan den naturlige tilstanden til mennesket, samtidig som det er også veldig
han ser de til å være på en måte små barn som må passes på. Altså, det er jo kontroversielt å tenke likeverd. En ting er å tenke likeverd i en europeisk sammenheng, med, uavhengig av stand og konger og makt og sånt, men det var jo ikke uten videre at man overførte det tankegodset til også å omfavne urbefolkning. Mm. Og her å komme med den ideen at egentlig lever de et liv med høyere verdi. Ja, ja, riktig. Det er jo litt kontroversielt. Men det ligger også i det at de ikke kan ta vare på seg selv, fordi de gjør det, og at de må tas vare på. Og det legger på en måte litt sånn et filosofisk grunnlag for kolonialismen, som kommer 100 år senere. Vi har snakket allerede om uavhengighetserklæring i USA, og går derfor rett videre til noen av disse her absolutistiske herskerne som på en måte er ganske positivt innstilt til disse her holdningene. Mm-hmm. Fordi det hjelper dem på en måte både kjempe slaget med den katolske kirken, mm-hmm, og for å utvikle landet sitt. Her ser vi for eksempel bildet av Fredrik den andre, kongen av Preussen. Han regjerer da over et ganske stort rike som består av ikke noe annet enn sandhauger og skog. Det bor forholdsvis få mennesker der. Berlin er en liten by, og han innser at hvis han skal utvikle landet sitt, så trenger han mer mennesker, impulser utenfra. Så han bestemmer at Preussen, han innfører religionsfrihet, så, som tiltrekker på en måte både katolsk og jødiske innvandrere inn i Preussen, som bosetter seg i Preussen. Pressefrihet, og han avskaffer sensuren. Mm. Som på en måte, han frisetter på en måte det spirituelle kapital i Preussen, for å skape en økonomisk dynamikk for å styrke landet. Et annet eksempel er Joseph den første av Portugal. Han er jo da konge i et katolsk land, og han er alltid avhengig av at paven og den katolske kirken, hva de syns om det han gjør og det han bestemmer. På Allehelgens dag i 1755 så blir Lisboa truffet av et stort jordskjelv. Mens alle er i kirken på Allehelgens dagen om morgenen, på formiddagen, så treffe et jordskjelv byen med episenteret midt i byen. Og kirkene raser sammen, og folk styrter i store mengder ut på gatene for å bli drept av nedfallende steiner og fasader og så videre. Og de som klarer å komme seg ut av byen, de løper ned til elven, til de områdene som ikke er bebygd, og det er elven, som av en eller annen merkelig årsak plutselig er forsvunnet, og dere aner jo hva som skjer nå. Det samler seg til tusenvis av mennesker nede der hvor elven akkurat var, og når tsunamien kommer tilbake, så blir alle mennesker som på en måte har klart å redde seg ut av byen, blir drept av denne tsunamien. Og til slutt så blir resten av byen herjet av en stor brann som ødelegger resten av og det som er igjen av Lisboa. Og dette her skjer jo da på alle helgens dag, mens alle er i kirken. Den katolske kirken har et forklaringsproblem. Det virker jo ikke helt rettferdig at Gud skulle bestemme at akkurat når alle er i kirken på alle helgens dagen, at det er der dette her skal skje. Og kongen, han utnytter på en måte dette her, denne ubalansen som den kirken befinner seg i, til å gi oppdraget til denne mannen her, Marquis de Pombal. Han bestemmer at han skal gjennombygge byen, Lisboa. Og det gjør han. Byen i 1755, så planlegger Marquis de Pombal gjennombyggingen av byen, og som dere ser av den planen her, som skjer etter et veldig rasjonalistisk prinsipp, rektangulære gater, alle kvartalene er helt like. Det gjør også at kirkene for eksempel må innfinne seg med at de ligger bak vanlige boligfasader, og bare får lov å vise med skilt over døra at dette er en kirke. De har ikke, utenfor den resterende middelalderkjernen som dere ser til høyre og venstre på bildet her, så i midten av byen, så får kirken ikke få noe prominent plass ut på torvet lenger, sånn som de hadde i middelalderen.
Det misliker kirken sterkt. Den kirken skulle jo stått midt på denne plassen. Ikke sant? Men den plassen er jo vendet seg utover mot havet. Portugal som en stor sjønasjon. Mm. Og det står jo, i dag så står det et stort minnesmerke til Pombal ut på den plassen. Og kirken bestemmer seg at han der, Marquis de Pombal, han er enemy of the state. Han må vekk. På den tiden så fantes fortsatt inkvisisjon, så den katolske kirken og en jesuitmunk i spissen, de prøver å bli kvitt han Pombal. På grunn av byplanlegging? På grunn av byplanlegging, fordi han tar ikke hensyn nok til kirken. Men argumentet er jo, men unnskyld meg, altså det gjorde vi jo før. Mm. Og dere så jo hva som endte, hvordan det endte. Ikke sant? Alle ble drept av nedfallende deler av kirken. Så Pombal, han bruker da på en måte moderne byplanleggingsprinsipp, som man kan se av disse fasadene her, litt sånn seriefasader, lage prefabrikerte elementer som vinduer, som skal brukes overalt i hele byen. Og ikke minst, han utstyrer hele byen med kanalisasjon. Han bygger på en måte opp byen igjen etter moderne byplanprinsippet, og krigen mellom kirken og Marquis de Pombal ender med at munken blir jo da henrettet og brent på den plassen foran et stort publikum, og dagen etter så avskaffer kongen den hellige inkvisisjonen i Portugal. Så han på en måte avgjør på en måte det slaget med den katolske kirke om at det er jeg som er sjefen her, og dere får ikke lov å bestemme lenger hvordan vi skal lede dette landet her. En siste figur som jeg har lyst til å komme inn på er denne mannen her, Denis Diderot. Denis Diderot er en fransk mann som tenker seg at hva om jeg hadde klart å samle all kunnskapen som finnes i hele verden? Ja. Putte det inn i en bok. Yes. Vi lager en bok av all kunnskap som finnes i hele verden. Så i 1751 så begynner han å komme ut det første bindet av hans encyklopedi. Så det er det første leksikon da, egentlig? På en måte. Og det som er litt morsomt, er for det, til da så måtte jo gå folk til kirken eller til kongens rådgivere, fordi det er der kunnskapen var. Men nå kunne hvem som helst som hadde råd til å kjøpe den boken her, han kunne gå inn i den boken og finne ut hvordan for eksempel en celle er bygd opp, eller et hjerne er bygd opp, et dyr er bygd opp, eller man kunne, hvordan man lager for eksempel et møbel, eller hvordan geologien fungerer. Mm-hmm. Så denne boken her er jo da full av illustrasjoner som gjør at hver og en kan gå inn der og finne ut hvordan lager en netting for å fange fisk, eller hvordan ser en giraffe ut. For til nå hadde man egentlig bare Bibelen, ja. Og så hadde man kanskje, eller det er noen romaner også kan komme inn i bildet, men det er første gang man har rett og slett ren opplysning, ja. Bøker som er ren folkelig opplysning og sakkunnskap. Ja. Mm. Så også hvem som helst kunne på en måte finne på og kunne slå opp hvordan lager jeg en fabrikk, hvordan støper jeg en kanon, og så kunne slå opp i bildet og så starte en kanonfabrikk, for eksempel. Og så dette er et første eksemplar av dette oppslagsverket. Vi ser det senere også når vi kommer til Charles Darwin. Han prøver seg med noe lignende når det gjelder på en måte dyreverden og Linné med plantene. Så dette er jo på en måte en tid hvor man på en måte prøver å få på papir det man allerede vet, ja. Og få det til å bli tilgjengelig for folk. Mm. Så nå kan man selvfølgelig spørre seg, hvordan blir alle disse ideene, hvordan formidles de, hva har nå han der Diderot og Voltaire, hvilket forbindelse har de? Det utvikler seg ut fra kaffeimport fra Amerika. Så blir det modern av møtes på coffeehouses. Og disse coffeehouses, de blir en slags sånn, ja, som akkurat som man går på bar. Ja, der traff folk derfra. Ja. Og så lager man sånn disputas. Altså noen kom og la fram en eller annen teori, eller jeg tror at, og så satt folk rundt omkring og diskuterte en sak. Og ved siden av det så drakk man kaffe. Mm. Så disse ideene spredde seg rundt, og man fant ut at samfunnet
måtte kanskje struktureres på en helt annen måte. Borgerskapet de hadde i England, hadde de fått The Glorious Revolution, som ender med The Bill of Rights, og i Frankrike så ender jo dette her i den franske revolusjonen fra 1789. Ja. Her ser vi også hvordan den nye kulten rundt naturvitenskap og logikk, hvordan den kan slå om til å bli til terror. Fordi hvis man kjenner historien av den franske revolusjonen, er jo at det er et blodbad fra en ende til annen. Mm. For folk som ikke anses til å være nyttig lenger, eller som ikke passer inn, eller som, som representerer det gamle systemet, de blir halshugd, sendt til fengsel. Så hele samfunnet blir egentlig satt på hodet. Og hva skjer der da med arkitekturen? Ja, fordi ikke bare skulle man på en måte lage en ny samfunn. Du sa barokken. Passer den til denne ting som er etterprøvbart? Med sånne gullfontener og mye føleri. Nakle engle og teaterarkitektur? Selvfølgelig ikke. Så man på en måte jaktet etter en ny monumentalitet. Mm. Og disse store vitenskapskjempene, som for eksempel Isaac Newton, de blir ansett til å være de nye gudene. Ja. Og her ser vi et eksempel på Newtons cenotaf, det vil si at det er egentlig en bygning hvor hans, han er bisatt i St. Paul's Cathedral, Isaac Newton. Og det viser jo allerede hvor mye man satt pris på han allerede til hans i hans levetid. Mm-hmm. Men disse franskmennene, han, Etienne Boulet, som tegnet dette her, han mente at han skulle forhøyes enda mer, og man skulle lage dette her, det mausoleet til han, og man kunne oppbevare hans legeme inn i dette her store bygget. Hvorfor ser det sånn ut, Leif? Ja, for det første så tenker jeg at altså, det er jo en gigantomani her når man ser de trærne og skalaen i dette. Og så minner det meg litt om renessansen i den forstand at grunnformene er det som er idealet. Denne kulen sirkelen, det er symbolet på det mest sånn universelle av ideer vi kan forestille oss. Og kanskje dette skal forestille en planet, en klode, universet. Men sånn går det an å lese dette. Det er ingen klare forbilder her, men selvfølgelig, det er jo også et symmetrisk prosjekt. Det har en enkelhet, men det har en komposisjon som er veldig streng. Men ærlig talt, egentlig ikke siden Babylons tårn har jeg sett noe så gigantisk, eller som fra pyramidene. Så vi skjønner at i disse revolusjonstidene er det lov å tenke stort. Ja, altså de må jo ha hatt en enorm respekt og nærmest en sånn religiøs beundring for han Newton for å lage dette her. Fordi hvis vi husker den forelesningen om Hagia Sophia, det runde, det står for kosmos og det guddommelige, mens firkanten i Hagia Sophia, det står for verden og det vår verden. Så her er det helt klart at her prøver noen å ta tak i det guddommelige og assosiere da Isaac Newton med det guddommelige. Det er nesten en slags vitenskapens katedral, eller tempel. Ja. Samtidig som det er utrolig upraktisk. Fordi det er jo helt klart at han klarer ikke å beherske den formen helt ned. Han setter den her på en sånn sylindersokkel for at ikke den kulen skal rulle vekk. Ja, den lar seg jo ikke bygge hvis ikke den har massiv støtte på sidene. Vi får se, det er flere som hadde sånne ideer. Det som er interessant er jo at det kommer helt nye byggeoppgaver. Med denne nye tiden så kommer det også helt nye byggeoppgaver, ikke sant? Og du har vært på tur i Frankrike, skjønte jeg. Ja, så hvis du drar til neste bilde. Han Boulet som vi nettopp så blir gjerne nevnt sammen med Ledoux.
Og det vi ser her, folkens, det er en fabrikk. Det er jo nytt med, den, med å ha en industriell revolusjon. Greia her i Frankrike var at Frankrike var, revolusjonen hadde enda ikke vært, og Frankrike bestod av flere sånne, jeg er ikke så stødig på dette, men grevskap, i hvert fall flere, det var grenser innad i Frankrike. Nord i Frankrike langs kysten så hadde man god tilgang på salt, mens inne i innlandet så var det kjempehøye skatter på salt, og det var en viktig inntekt for kongen. Mye av den kinesiske mur er finansiert med skatt på salt, så man visste at mennesker må ha salt, de er nødt til å punge ut for det. Problemet var at det var så mye av det i nord relativt fritt tilgjengelig for folk, så der valgte greven å bare betale denne skatten på vegne av folk i rett til kongen, så for det ville ikke være mulig å håndheve. Men det å smugle salt for vanlige folk, eller for hvem som helst, fra nord og innover i landet, det ble en som sportsgren, hvor du kunne ha høy fortjeneste, men det rett og slett ble en lov om at hvis du møtte på saltsmuglere, så kunne du bare skyte dem ned, hvis du hadde mistanke om at de var saltsmuglere salt. Og dermed, det å utvinne salt var et økonomisk grunnlag for. I fjellene mot Schweiz så er det mye salt i vannet. Så enten kunne du flytte skogen opp i fjellet og dampe vekk vannet og sitte igjen med salt, eller du kunne lave en kanal med alt vannet ned til et område med mye skog. Det ble gjort her. Så det kommer vann langt unna ifra, fra fjellene, som da først og fremst, her er det store skogområder, og vi ser på bildet den bygningen som du kan si går horisontalt. Disse flaskene vi ser på høyre og venstre side inn i en bygning, det er store ovner hvor man får damp og vannet. Veldig dårlig arbeidsforhold, fordi det er jo salter, og det blir veldig, veldig dårlig luft av all røyken og disse nitratene og sånt. I midten er det direktørboligen, og i denne sirkelen rundt så er det da arbeiderboliger med tilhørende hager. Og så er alt muret inn. Så direktøren kan da sitte i sin direktørbolig i midten og ha kontroll over fabrikkbygningene og alle arbeiderne. Det positive med dette var jo at dette er et av de første eksemplene på at man faktisk bygger bolig til arbeiderne, at ikke de bor i skur ut forbi og veldig kommerselig, men at det er ordentlige boforhold. Og at de også har hager til å spe på inntekten med. Og da ser vi jo at dette er noen stramme greier. La oss gå videre og se på den direktørboligen for eksempel. Ja, fordi nei, dette, nå kommer, altså, det, nå kommer kirken. Oh, ja, okay. Fordi han tenkte seg en hel by rundt dette her anlegget. For de måtte jo gå i kirken, disse her folka også, ikke sant? Det vi ser her, det er den kirken som vi skulle se på i dag. Oh, ja. så her har vi jo, og jeg har tatt med det eksempelet her, fordi dette er en helt annen type kirke enn det vi har sett til nå. Fordi hvis vi nå tenker at jo, en kirke, det er inngangen er mot vest, alteret står i øst. Hvis vi ser på den planløsningen her, så klarer vi ikke lenger å identifisere det. Dette er en kirke som henvender seg mot alle fire sider på samme måte, og er på den måten universalistisk. Og hvis vi ser på bildet og fasaden, så ligner det egentlig mye mer på et gresk tempel eller et romersk tempel enn en kristen kirke. Ja, altså, hvis vi ser på disse eksemplene vi så fra renessansen, så tok det jo de samme søylene og også denne timpanon-trekanten og spredte på basilikafasaden på litt ulikt vis, men det var jo ikke en kopi av tempelfasaden. Men nå er det det. Nå er det en ren kopi, eller variant da, av en gresk tempelfasade. Men Nedou, han er jo på jakt etter den der, hva er den nye måten å vise den der, at dette er en betydningsfull bygning? Og han tar på en måte en slags sånn, han slager en sånn collector's approach, og samler sammen alt som finnes rundt omkring i historien. Og her ser vi blant annet, dette er kirkegården. De døde blir jo da kremert og puttet inn i små urner og satt inn i skap. Og her
i en bygning som hadde mange ganger i tre etasjer, og alle veggene var full av disse her nisjene hvor disse urnene står. Når han skal tegne en kanonfabrikk i samme område, så tegner han jo da en bygning som har disse pyramidene, som har fire sånne pyramider i hvert hjørne. Jeg tok med et bilde av dette her. Som tar helt klart, han låner rett og slett noen egyptiske motiver her for å plassere disse her ovnene. Hvor man smelter jernet før man støper kanonene. Andre steder som på dette bygget her, så kan man... Man kan vel, uten å være arrogant, si at dette her er et litt sånn hjelpesløst forsøk for å håndtere monumentalitet i en ganske så alminnelig bygning. Er dette sånne 12 bygninger? Jeg er ikke helt sikker på hva det egentlig er, men jeg vil jo oppfatte at her er det mye som skurer. Men når man prøver å skape ny arkitektur, det er jo ikke så lett å være... Ja, av og til så må man rett og slett være litt oppfinnsom, og han tar den der Boulet sin idé om den der kulen. Enda videre, dette her er Gartnerens hus, utenfor dette anlegget, ikke sant? Og Gartneren som på en måte står for at Gartneren tar vare på en hage, alle aspekter. Han er jo på en måte akkurat som Gud. Som en sauehirte passer på saueflokken sin, og Gud passer på menneskene, så er gartneren som passer på hagen sin, og derfor gir han en sånn kosmos, han tar en sånn universal form og gir stakkars gartneren som skal bo i dette huset her. Altså, det her er det jeg kaller Dorul-huset, men det er en slags falling water. Du ser det en foss i bakgrunnen der som styrter videre og går gjennom huset. Så også i mindre prosjekter er det jo veldig spektakulære ideer. Ledoux, nå er vi i en tid hvor faktisk den franske staten har en arkitektutdanning, hvor man inspirerte akademier i Italia, har utviklet akademi i Frankrike, og det er en enorm konkurranse. Altså disse studentene må for eksempel, måten de gjør prosjekter på er bare å komme, få en oppgave, og så må du sitte der til du har tegnet det ferdig. Så det er kanskje 48 timer du har da, til å sitte et helt gjennomført, til å prosjektere et helt gjennomført prosjekt. Og det var ekstremt høy konkurranse. Ledoux var en av de som klarte da å vise sitt talent og vinne en plass blant kongens arkitekter og fikk mye oppgaver. For han gikk karrieren litt ned om og hjem med revolusjon. Han ble ikke henrettet, men han måtte ligge lavt i terrengen. Ja. Fordi vi kan vel si at alt det vi har sett nå, veldig lite av det vi ser rundt oss i dag, baserer seg på disse ideene fra Boulet og Ledoux. Det er jo egentlig, du kan si at kunsthistorisk sett så er det blindspor som ikke leder egentlig videre til en tradisjon som... Ja, det er kanskje litt ja og nei. Vi må jo si at det er tegnet en del sånn utopisk arkitektur som arkitekter har blitt inspirert av. Kanskje ikke samtiden her klart å ta de ideene og bli inspirert av de, men det er mange utopister som har vært inspirert av Boulet og Ledoux. Og blitt inspirert av det å tenke helt far off. Albert Speer, for eksempel. Ja, og teste ut helt nye ting, ja. Som igjen har avlet og påvirke av det faktisk bygde. For sånn som du var inne på, det ligger en viss sånn totalitarisme i den der ideen av å skape den der, at han som eide fabrikken kunne passe på klokka 11, når ikke folk hadde slukket lyset i husene sine, så visste han nøyaktig at ja, Hansen, han har gått sent til sengs igjen, og hvis han i morgen ikke leverer, ja, så vet jeg i hvert fall hvorfor. Men også saltverket er jo noe som er bygd og som står i dag og som er på UNESCOs verdensarvliste. Men også den direktørboligen, hvis vi ser, ok, det er en slags gresk tempelfasade, men de søylene er helt ville, for de består jo annerledes av kvadratiske og sirkulære steiner. Så
det er enormt tradisjonalt, og det er enorm sånn innovasjon og liksom desperat nytenkning innenfor det formatet da. Så det var en skole. En skole som prøvde å finne på noe helt nytt. Ja. Det er det franskene står for. Nå skal vi bruke litt tid på noen som prøvde å ta over noe ting som allerede fantes. Og hvis vi tenker fra Mozart, her har vi tatt et bilde fra bortførelsen av Serai. Da sier Constanze til Osman, den herrensvokteren, at for å være et fritt menneske, vær med engelskmennene. Og det skal vi gjøre nå. Vi skal bli med engelskmennene som utvikler den opplysningens arkitektur som viser seg å være klassisismen. Og som vi vet, klassisismen, det har vi gått gjennom flere trinn her nå, startet i den antikken, ikke sant? Og som dukker opp igjen i renessansen. Og her skal vi komme tilbake på en av disse viktige renessansearkitektene som jeg ikke har vært inn på enda. Og det er Andrea Palladio. Andrea Palladio er leve på 1500-tallet, og han blir arkitekten til veldig mange villaer i Veneto. Det vil si at i det området som er nord for Venezia, mellom Alpene og Venezia. Og disse her villaene hans, de blir på en måte til forbilde for mange av de engelske villaene, av den nye engelske arkitekturen. Og hvordan skjer det? Jo, altså hvis vi tar Palladios viktigste verk, Villa Capra. Men han bygger denne Villa Rotonda i 1571. Og denne villaen her, den har fire helt like retninger. Den henvender seg mot alle fire sider. Den ligger på en liten høyde. Og henvender seg mot alle fire sider på samme måte. Og at den gjør det, det gjør på en måte at man bruker ikke disse fire forskjellige sidene i huset til å variere hva som skjer inne i huset. Man bruker hagen for å variere funksjonaliteten inne i huset. Når man er i det bygget her, og det er veldig fascinerende, jeg oppfordrer alle som har anledning til å gjøre dette her, for å komme til Vicenza. Det ligger altså rett utenfor Vicenza, mellom Vicenza og motorveien som ligger sør for Vicenza. Så kan man oppleve at når man er inne i bygget her, det finnes ingen rom i det bygget hvor man ikke kan se ut av vinduet. Absolutt ethvert, det finnes ingen krok i det bygget her, hvor man kan gjemme seg vekk fra utsikten og fra det som skjer utenfor huset. Hvis du går tilbake til planen, ja. Legg merke til at trappene her spiller en veldig underordnet rolle, og vi kan fortelle hvorfor på snittet. Sånn at det som var, man skulle bo på bakkeplanen, og der er de høyrommene, så det var tjenerne som bodde der oppe i den veldig lave andre etasjen. Med små vinduer og... Ja, det er forklaringen på det. Mm. Og forbildene her er jo ganske åpenbare. Her er det jo den greske tempelfasaden. Det er egentlig Pantheon her, for den har en gresk... Ja, i hvert fall for portikuset, ja. Mm. Ja, og også dette med kuppelen. Ja. Så hvis du tar Pantheon og vrir lager fire innganger på den, så hvis vi ser på det bildet fra inngangssiden, ikke sant, så ser vi jo veldig tydelig at her ligger den oppe på en høyde, man kommer oppover, bygget blir i scene satt inn i den der, med de to murene til høyre og venstre, og så ser vi på den der, ja, det er nok Pantheon som står bak her, veldig tydelig på det bildet her, selv om bygget er løftet opp. Altså, den bygget ligger over terrenget. Her ser vi det fra en annen side. Og disse trappene leder opp, som gjør på en måte at man, når man kommer opp den trappen og snur seg rundt, og så ser tilbake ut i landskapet, så kan man enten se tilbake inn i den der hvor man har kommet fra, eller man kan se utover dette her flotte landskapet i Veneto. Her har vi tatt et bilde inne i underkuppelen i hovedrommet. Og som du var inne på, det huset har jo fire trapper som er gjemt i disse fire hjørnene. Det huset trenger jo ikke fire trapper. Disse trappene er bare der for symmetrien, for at disse rommene skal være brukt til noe. Her ser vi også de Villa Capra, eller Rotonda, som den heter, fra to andre sider. Og her ser man veldig tydelig hvor fint man kan se utover landskapet fra dette huset her. Så i antikken så står menneske i sentrum, og også tenkning.
Og dette griper man tilbake til i renessansen, når kirken mister litt makt, og det er lov å fokusere på mennesket igjen. Og når vi kommer til opplysningstiden, så vi jo at Ledoux skulle tegne en kirke, så lignet det veldig på dette. Ja. Så det, han må ha sett dette. Det er ikke til å utelukke, fordi at jeg skulle bare tilføye at her kommer også landskap til, i landskapet, og hagene rundt bygget spiller nå en helt annen rolle. Så dette her er ikke som en barokkhage hvor man på en måte, hvor hagen underordner seg. Her ligger på en måte, her kulminerer på en måte landskapet i bygget. Bygget ligger i en sånn, ligger nesten som en sånn liten krone ut i et landskap, og krone dette landskapet, men man kan ikke tolkes uten det landskapet. Du kan ikke tenke deg at det bygget der skal bygges inn med boligblokket hele veien rundt. Det her må ligge i et landskap, ellers har det ingen mening. Palladio, han er veldig flink, og til dem av dere som har lyst til å bli berømte arkitekter, kan jeg bare anbefale å gjøre som Palladio. Publisere bok om prosjektene deres. Dette her er Basilica Palladiana i Vicenza. Jeg vil bare gjøre oppmerksom på disse her merkelige vinduene. Vi ser altså den buen i midten med to mindre vinduer på hver side. Dette her er den såkalte Serliana, oppkalt etter arkitekten Serlio, som er veldig typisk for Palladios verk. Og som vi kommer til å se igjen når vi da ser hvordan Palladios verk blir tatt med videre til England etterpå. Palladio skriver også da dette her verket. Her ser vi et sånt eksempel på disse Serliana, eller venetianske vinduer, som man kaller det i Venezia. Noen flere eksempler på det. Og Palladio skriver dette boken her, denne boken her i 1570. Fire bøker om arkitektur. Vi kjenner jo et sånt bok fra før, Vitruv, som skriver 10 bøker om arkitektur. Palladio rakk bare 4. Men det var nok for å grunnlegge hans rykte som en arkitekt som man skulle referere til. Og jeg må bare si at jeg har selv tatt dette bildet her, fordi et av originalene ligger i Rostock Universitetsbiblioteket, og det er fantastisk å bla i denne nydelige boka, i denne printen fra 1570. På den tiden var det sånn, hvis man skulle bli ingeniør eller arkitekt, så gikk man på universitetet, man lærte helst av en lærer, og så gikk man på The Grand Tour. Man dro rett og slett ett år til Italia for å lære Italia eller Frankrike, i hvert fall en av de klassiske landene. Og det gjorde også Colin Campbell, en engelsk arkitekt. Han dro til Italia på The Grand Tour, og da blir han oppmerksom på de palladianske villene. Og han kommer tilbake til England og skriver da, akkurat som Palladio, skriver en bok om de villene i Veneto og hans arkitektur, så skriver han en bok om de villene i England. Og hvis jeg nå blender inn bildet, legg merke til titelbildet i Palladios bok, og her har vi titelbildet til Colin Campbell. Så hvis jeg går et par ganger frem og tilbake her, det er helt åpenbart hvem som er forbildet her. Og den boken her, den kommer ut i tre bind. Den første bind kommer ut i 1750, som heter Vitruvius Britannicus. Og her refereres da inn igjen Vitruv som et motiv for denne arkitekturen. Og det har store konsekvenser, for ikke bare forteller han om det han har sett i Italia, han viser oss sine egne villa, hvor han helt tydelig referere inn. Og jeg har tatt bare med noen eksempler hvordan den rotonda villaen dukker opp igjen i England. Her ser vi Mareworth House fra 1723 av Colin Campbell. Vi ser helt tydelig at de trappene er litt borte foran inngangene, men ellers så ligner dette huset her mistenksom på vi har et annet bilde her fra Mareworth House. Nesten litt sånn tragisk at disse trappene er borte. Dermed faller på en måte hele kontakten med landskapet og hagen vekk. Ja. Litt synd. Vi ser Chiswick House som Lord Burlington. Han hadde lest Colin Campbells bok, og Lord Burlington himself tegner dette her, den villaen til seg selv. Også med helt klar referanse. Vi ser Villa Monticello,
som står i Virginia. Så amerikansk ut. Som amerikansk. Dette jo Thomas Jeffersons house, som bygd i 1772, som Thomas Jefferson prosjekterte selv. Etter forbilde av Palladios rotonda. Og til slutt tok jeg med Henbury Hall i Cheshire, som helt klart, hvis vi da tar og ser en gang til på La Rotonda, så ser vi at her er det mye som går igjen. Kuppelen er riktig nok litt mer iscenesatt og ligner mer på en kirke enn på en villa, men det er helt klart at her, de motivene går igjen. Så, og inn i Colin Campbells bok så finner vi veldig mange bilder av klassisistisk arkitektur, som da kommer fra Italia og blir til opplysningstidens arkitektur. Og så er det sånn at tyske arkitekten Erdmannsdorf og hans fyrste, Franz Anhalt von Dessau, de reiste først til Italia på Grand Tour i 1766. Men etter de har vært i Italia, så reiste de til England. Og der så de på masse villa. Og på den måten blir det sånn at Franz av Anhalt-Dessau og hans arkitekt Erdmannsdorf, de tar med seg klassisismen tilbake til det europeiske fastlandet. Og her ser vi Wörlitz slott, bygd i 1773, som er det første klassisistiske bygge på den europeiske fastlandet på veldig mange år, og i hvert fall i Tyskland, og som innleder klassisismens tid. Klassisismen blir til opplysningstidens arkitektur. Vi begynner neste forelesning med Wörlitz slott og landskapshagen som er rundt Wörlitz slott, Wörlitzer Park og hele området som Franz av Anhalt prøvde å omskape hele sitt lite førstendommet til en stor landskapspark. Så neste forelesning skal vi da snakke om klassisismen og opplysningsarkitektur og hvordan den etter hvert kommer i konflikt eller blir supplert av en annen stil fra middelalder som plutselig kommer tilbake, som helt uventet dukker opp igjen i Europa. Så neste forelesning heter Gothic Revival og den industrielle revolusjonen. Vi takker for oppmerksomheten. Ja. Ja, og da høres vi igjen. Takk for oss.